Anvendt statistikk. Vi skal nå se på kapittel 2 og betinget sannsynlighet, og ta en oppsummering av oppsummeringene på det vi har gått gjennom. Altså, vi skal se på multiplikasjonssetninger, uavhengighet, Bayes lov, sannsynlighetstre og oppsplitting av utfallsrom. Og vi skal oppsummere alle de oppsummeringene vi har hatt i de videoene. Vi starter med betinget sannsynlighet. Og dem splitter vi opp i to, nemlig betinget relativ sannsynlighet og betinget sannsynlighet. Så betinget relativ frekvens, altså, og da skal vi se sammenhengen mellom relativ frekvens og sannsynlighet. Det materialiseres via den store tallslov, som sier at vi da tar veldig mange eksperiment, i teorien uendelig mange, men i praksis da mange eksperiment. Den relative frekvensen da, for den betinget relative frekvensen er da gitt ved det her forholdet mellom antall utfall i snittet mellom S og B og det totale antall eksperiment. Når vi da bare tar grenseverdien her nå, når vi tar da mange eksperiment, så vil da den relative frekvensen her, som er denne, og den der, som er denne, det vil da bli en sannsynlighet. Så, som sagt, sammenhengen mellom relativ frekvens og sannsynlighet er bare det at vi tar da n lik uendelig, tar veldig mange forsøk. Så ser vi det at det var, vi ser også at vi assosierer den grenseverdien her, når vi har med store n går mot uendelig, så blir det bare forholdet mellom sannsynlighetene på snittet og den ubetingede sannsynligheten b. Så legg merke til det at det vi betinger på B, det er det som står under her, og som vi deler på. Så da har vi her altså den betinget sannsynligheten, som var det viktige takeawayen i den videoen her. Multiplikasjonssetninga var neste vi så på, den delte vi opp i to. Nemlig vi hadde den generelle multiplikasjonssetninga, og den spesielle. Den generelle, som gjør alltid, den ser sånn ut, nemlig at snittet mellom A og B er da en multiplikasjon mellom sannsynligheter, derav navnet. Den spesielle sier bare det at dersom vi har uavhengighet, altså dersom P av A gitt B er bare lik P av A, sånn som dette her, altså, det vi betinger på der ikke har noen påvirkning, altså at den der blir den der, da ser vi at den generelle reduserer seg til den spesielle. Den generelle gjelder alltid, mens den spesielle gjelder hvis og bare hvis det vi skrev opp nå i stad, nemlig at vi har uavhengighet. Og vi bruker da, det er to måter å teste uavhengighet på, i hvert fall, og det ene er å bruke den multiplikasjonssetninga og teste om venstre side er lik høyre side av den ligninga der. Det er en måte å gjøre det på. En annen måte å gjøre det på er rett og slett å bruke definisjonen av uavhengighet og igjen teste om venstre side er lik høyre side i den ligninga der. Det er altså måter å teste uavhengighet på. Så vi på Bayes lov. Bayes lov, det er da speilbrorsetninga om du vil, eller om vi da får en ekstra informasjon som gjelder da i forbindelse med betinget sannsynligheter. Når vi får ekstra informasjon, så må vi oppdatere sannsynlighetsmodellen vår. Det er ekstremt viktig i forbindelse med betinget sannsynligheter. Og også angående oppdatering og ekstra informasjon, så er det også viktig i forbindelse med Bayes lov. Og det sier vi at hvis vi kjenner den betinget sannsynligheten endre veien, så kan vi også finne den betinget sannsynligheten andre. Og sammenhengen mellom betinget sannsynligheter, speilbrødre om du vil, det gis via Bayes lov. Så hvis vi kjenner den ene, så kan vi finne den andre. Og vi snur altså betingelsen via Bayes lov, da vi gir sammenhengen mellom dem. Det er ingen antakelse der, så den gjelder alltid Bayes lov. Så litt om det med betinget sannsynligheter og sannsynlighetstrær. For at når vi har da en sekvens av hendelser, så kan det være hensiktsmessig å visualisere det i et tre. Så hvis vi har et startpunkt her, så har vi to muligheter. Så det vi ser her er at vi betinger på B.
Så enten så slår B til, eller så slår B ikke til. Og gitt at B slår til, da ser vi at vi har gitt at B slår til, den står der og der, så kan vi da se på om den A-en her, om den da slår til, eller om A-en ikke slår til. Så da har vi enten her eller der, altså en ny tosplitt. Og tilsvarende, dersom B not slår til, så er det det B not vi betinger på her nå, det er det vi B not har da slått til, hvis vi er i den boksen der, og derfor så er det det vi betinger på her nå. Så pilene representerer da sannsynligheten for at i dette tilfellet da A skjer, betinget at B not er inntruffet, da er det denne begivenheten. Og igjen da, om B not har inntruffet, for vi er jo i den delen, så finner vi da sannsynligheten for at A not inntreffer, eller ikke A inntreffer, da er vi her. Så dersom vi har et eksperiment E, som består av en sekvens av steg, så det hensiktsmessig kan være å bruke sannsynlighetstre. Et sannsynlighetstre, det visualiserer betinget sannsynlighet, og sannsynlighetstre er en måte å finne betinget sannsynlighet på i stedet for, eller i tillegg til, utregninga. Så til slutt ser vi på oppsplitting av utfallsrom. Det ser sånn ut. Oppsplitting av utfallsrom, som også kalles total sannsynlighet, i det tilfellet vi splitter utfallsrommet i to. Det er hensiktsmessig å bruke i en del sammenhenger, sånn som vi så på i et eksempel tidligere om økonomi, der vi hadde da om vi hadde høy, middels eller lav vekst. Beviset for det er veldig kort og elegant, nemlig en kombinasjon av addisjonssetninger og multiplikasjonssetninger. Da ender vi opp her. Husk også hvordan Venn-diagrammet var. Hvis vi da hadde en to-splitt, så gjør vi for eksempel sånn som det her, splitter det i to, der vi har da en, hvis vi gjør sånn som dette her først, at vi har en begivenhet A her, og deretter så splitter vi det da i to, der vi har da B1 på ene sida og B2 på andre sida. Det er nesten som å ha et ark, og så rive det arket i to. Da har vi gjort en to-splitt. Dette kan generaliseres til et vilkårlig antall oppsplittinger, ikke bare to. Og det er ingen antagelser, så den gjelder alltid. Helt til slutt så har vi lyst til å gi en kommentar på dette med betinget sannsynlighet. Det er et veldig viktig kapittel, og generelt så har jeg lyst til at dere skal assosiere betinget sannsynlighet med. Om det er noe ekstra informasjon som vi får, da må vi oppdatere sannsynlighetsmodellen som vi har. Det er den store takeawayen i forbindelse med betinget sannsynlighet. Husk også at oppsplitting av utfallsrom kalles total sannsynlighet.